Hei. Nei, det tenker jeg ikke. Ja, jeg heter Mikko Kokstuen, jeg kommer fra Lillehammer. Jeg begynte nok når jeg var en, jeg vet ikke, 5-6 år. Det var fordi jeg likte veldig godt å både gå og hoppe på ski, fra jeg var bare et par-tre år. Så var det på en måte kombinert som var greia mi fra start. Ja, det å bli så god som jeg selv kan, og utvikle meg til det maksimale, da, mitt potensial. Så det det jeg egentlig har som mål. Selvfølgelig så var jo drømmen jeg var liten OL-gull. Det drømmer jeg fortsatt om. Det nok... Jeg vet ikke, jeg har jo 5 worldcup-seire. Alle betydde jo mye, spesielt første på hjemmebane. Men jeg tror kanskje andreplassen min i Kosamo og seieren min i Oberstdorf er de som på en måte hadde mest følelser i seg. Sånn, i Oberstdorf så kom jeg tilbake fra en ganske tung start, så klarte jeg å vinne første renn etter nyttår, og det var stort. Og det mye. Jeg liker å... Eller på fritid så liker jeg å... Jeg liker å være med venner. Mye med venner. Prøver å være så sosial som jeg overhovedet kan, da. Så jeg veldig glad i å gå turer i fjellet. Gå mye toppturer på våren. Så jeg veldig glad i å reise, så jeg prøver å få reist så mye som jeg kan, da. Etter sesong. Så det kanskje en av de tingene jeg savner mest i forhold til at jeg driver med idrett. At jeg ikke får mulighet til å reise så mye. Selv om jeg reiser mye, så er det på en måte noe annet å reise når du driver med idrett. Nei, når du har ferie. Så ja, reising og gå turer i fjellet og være med venner er noe jeg driver med for litt. Det er vanskelig å si. Jeg er glad i å jobbe med folk. Jeg har på en måte en liten drøm om å starte et fond og kanskje kunne være med å hjelpe andre når jeg legger opp. Så tror jeg jeg ville reist veldig mye mer og utforsket verden. Men spesifikt hva jeg ville dreves med, det klarer jeg ikke å si. Nei, det er vanskelig å si, altså. Jeg tenker liksom ikke så mye bakover, da. Jeg har ganske mange ganger hvor jeg kunne gjort ting bedre, da. Men... Nei, jeg synes det litt vanskelig, egentlig. Det ja, ting har skjedd, så har det skjedd, da. Det liksom vanskelig å tenke, og... Ja, det på en måte bra der og da, men jeg klarer ikke helt å se hva som jeg kunne tenkt meg å oppleve på nytt, for du får nye opplevelser hele tiden. På en strand i Karibien. Motivasjonen henter vel fra det å hele tiden ta nye steg, da, og få den mestringsfølelsen. Så det vel det som drivkraften, tror jeg. Sånn ellers så det... Man merker at det blir tyngre og tyngre å motivere seg med året. Så det det å finne små gleder i livet hele veien, og... Ja, og idrettsmessig, og ha det... Nyte idretten, og nyte de stegene man tar mot de målene man har. Nei, det ingen utfordringer i kommende sesong. Nei, jeg vet ikke, det blir jo... Jeg tror sånn for de fleste av oss, så tror jeg det blir å holde igjen litt, da. Og ikke... altså, vi er en veldig ivrig gjeng nå, og er revansjelistene, så ikke la den revansjelisten ta overhånd, tror jeg. Kan være smart å prøve å være litt gulig i forhold til at vi... Ja, vi kan prestere hvis vi får ting til å klaffe, og det... Ja, jeg tror det blir viktig at vi ikke begynner å stresse med at vi må prestere, men at vi bare lar det skje, da. Ja. Jeg tror... Ja, si det.
Jeg vil vel beskrive meg som sosial, omsorgsfull og glad. Samholdet.